Der var det jo to
2-2 og 3-2 til pause, og det var så... Så vi har gjort to gode første ganger, og så har vi vært helt skitt i andre, så det... Slitt av lite folk og en del dårlig trente folk. Jeg tror når vi får med oss alle spillerne, så tror jeg vi kommer til å gjøre en gøy sesong. Vi kommer litt an på hva de andre lagene stiller med, for det litt opp og ned i femte divisjon. Men jeg tror vi kommer til å ligge i øvre all del hvis vi får med oss folk. Jeg skulle ha det første, og så var det en Trond Preben Kristiansen som skulle ha det andre. Kristiansen er på. Ja. Mer å si. Synes du om Sopra? Nei, de jo et teknisk godt lag. Litt spennende. Vi skal møte dem en gang til, da skal vi ha revansj. Skal vi få med oss de 6-7 som vi mangler i dag, så skal de få kjøre seg. De mangler vel noen demmer, altså, sånn sett. Så. De et tidsspennende lag. Har du fått ut en ny spennende lag? Nei, foreløpig har vi ingen. Vi har en tre mann borte i USA som kommer flyttende i løpet av våren. Så det kan bli tre gode mann å få med seg. De gjør de i USA? De på utdannelse. Skal til Andrea på definitivstadion. Er det lokale folk? Nei, det folk sør alltid fra. Så... Enning har spilt på profesjonelt nivå i Kanada, så han kan jo bli en god toppskårer å få med seg. Hvordan er det planet? Nei, det får jeg to år. Hvor Magnus i Artøy? Hvor Magnus i Artøy? Med jod? Nei, må jod. Ja. Jard eller jakt? Jakt. Nei. Hvor er du fra du? Jeg er fra Gjøa. Jobber du på? Jeg jobber på til det stedet med også. Så jeg har vært bort i USA og snakket med henne også. De gleder seg til å komme bort og snakke. Hvor er de? Jeg er fra Gjøa. Det er interessant å se. Ja, jeg tror det blir en artig sesong i år. Vi hadde jo en kjempeartig sesong i fjor, tror jeg. Jeg håper at vi får en like artig enn i år. Så han er jo på TV også, for å helse det fans. Det er Høken TV. Så skal du gå hjem og se deg selv. Han er med i å helse hjem. Jeg vil helse til mamma og alle unger. Ja, nei, det er kjempe med gjengen som står på din kjøkken, det er så artig å være med, og det er masse ildsjeler, det er tjukt av ildsjeler, altså. Ja, det er artig. Og Swarovski-stativ, ser jeg. Jeg vet ikke, når jeg skipper liggen.